De et helt vanlig kjærestepar, men med fluestanga I hånda, så får de sjansen til å besøke noen utrolige steder som de ellers ikke ville ha dratt til på den vanlige sydenturen. Møt Elisabeth og André på fluefiskeekspedisjon rundt til noen av de mest øde plassene på jorden. Belize et eksotisk paradis som ligger mellom Mexico og Guatemala. En gang hjem for de mektige mayaene, men I nyere tid har det vært en britisk koloni I 200 år. Det var utrolig rart for oss å komme fra kald norsk vinter og rett til denne frodige jungelen hvor det sydet av liv. Men det var litt av poenget, å oppleve noe totalt annerledes midt på vinteren. Jeg elsker nye ukjente eventyr, og her følte jeg at jeg hadde landet midt oppi et sånn. Vårt reisemål var en gammel lodge oppi ei jungelelv. Vi ante lite om hva som skulle møte oss her. Nå har vi da endelig kommet frem til Belize River Lodge. Jeg føler meg litt som I filmen Apokalypse nå, der han der Willard skal opp og kille Kurt. Det vilt her. Det jungel, det elv snegler seg oppover, og plutselig vi ved en lodge. Og det jo lodgen til berømmelige, legendariske Mike og Margaret, som driver Belize River Lodge. Skal vi spise middag der før vi drar ut og fisker tarpen. Belize River Lodge har eksistert siden 1960-tallet, da landet ennå het British Honduras, og Mike og Margaret driver den I dag som en fiskelodge for eventyrlystne fluefiskere. Mike mange 80 år, men spiser fortsatt middag med gjestene hver kveld, og forteller historier fra gamle dager. Yes. We love the chicken. Nå det sen kveld, og vi har rigget utstyret som vi skal bruke I morgen. Det som slår meg at som ørretfisker bruker vi vanligvis 4-5 utstyr. Men til tarpen så skal vi nå, eller jeg har rigget tollerstenger også. En NRX Plus toller og en Ascut toller. Det så kraftig, du føler at du kan kaste en murstein med det, og det kan du antagelig også. Men hovedpoenget at du kan kaste I mye vind, og du kan kaste store fluer, og ikke minst, du kan fighte en stor, sterk tarpen. Det ble morgen I Belize. Sjefen Mike hadde sendt bud på den mest erfarne tarpun-guiden, som skulle være med oss de neste dagene. So this is John, our guide and tarpon master. October, we get a hurricane, a called Lisa, that blow down all the debris, all the big trees, blow them down. Det hadde vært en voldsom storm I Belize noen måneder før, som hadde ødelagt mye av regnskogen, fortalte John. Vi kunne se store mengder trær som hadde blåst over ende, I timene vi kjørte oppover langs elva. Guiden litt redd det skal være grunn til her, så må stå foran og si fra hvis det kommer noen steiner. Maybe they passed by. Så var vi endelig I gang. Tarpenfiske etter stor tarpen. What? Yeah. Elisabeth og kaster I jungler. Det passerte akkurat 4-5 tarpens I overflata oppå her. So now
So John is trying a few casts as well. It's a deep hole. Yeah. It's about 50 feet deep. Deepest spot in the river. The tarpon, they hang out in this deep hole and they move around in this area. Some days you come up here, you see them on the surface, Yeah. floating. We saw 5-6 of them some minutes ago. Og sitter den. Come on, girl. Så har vi akkurat 8-10 store tarpon som går forbi. Og vi er i elveløpet nå, så de svømte vekk fra oss, men guiden sier at de antagelig svømmer litt ut der. Yeah, around, man. Here they are! Det er mange nå, da. Jesus Christ. Faen, det der var spennende. Ja, jeg må i midten. You good? Wow! This is crazy. That's a big one. Nice. Say him again. When you jump, say it. Yeah. Okay. Got him on the reel now. Yeah. Fish on, man. Fish on. Thank you, John. When you get close to him, you set him again. Set him again. Set one more time. Yeah. Set some more. You pop him, yeah. Okay. Make sure it's properly hooked, man. That must be a big one. Yeah, that's a big guy. Shall we? Don't fall in. That's a big fish, man. Yeah. Just brace yourself against the bar. Yeah. Yeah. Please stand up. That's it. It's not. Should I play him any harder or is it okay? We got the cookies, man. Don't touch the hook. Give it that. Den store fisken raste ut 200 meter før den kom oppover elva igjen. Well, wait. It doesn't give in. Ja. Den er sterk, altså. Sterkeste fisken jeg har vært borti. Bye bye. Å miste sin første store tarpen etter 15 minutters kjøring er hardt. Du skjønner, det er slik at tarpen har en beinhard panserkjeft, så her må man bruke spisse spesialkroker og harde måtugg. Det kan gå år og flere turer før folk klarer å få inn sin første store tarpen. Å miste en sånn fisk er derfor litt vondt. Det er krokodille som er litt til høyre for fuglen der. Det er for sant nedi vannet. Og det er noen sånne spredte bosetninger her. Så ja, this is the life in Belize. Vi skal ha lunsj nå. Vi kom litt tett på børsen her. Så vi er litt redd for at det blir krokodilla som får lunsj i stedet for oss. Vi får nå servert noe. Dette ser ut som noe hummergreie. John, what you're eating? Chicken, fish sandwich. I got two with beef. Yeah. Beef. You want one? I don't eat beef. You don't? Just Jo- chicken and vegetable. Ja. John sier han ikke spiser rødt kjøtt. Det er derfor han er mange 60 år og ser ut som han er 50. Vi dro flere timer oppover elva, bare for å utforske dette eventyrlige landet. Nå er vi på skikkelig jungelfiske her, altså. Elisabeth kaster med noen sånne råtne trestubjorper, for det var der vi så. Bra. Bra. Nå er det in the game. Bra, Elisabeth. Cool. Men stell deg opp på fronten der. Fish on. Great, Elisabeth. Nå må du passe på stanken. Ikke stresse. Wow! Nei!
Sorry at jeg lo. Det var fin fisk også. What should I do now? Okay, but Well, you jump. Man, you keep stripping, you know. Set it. Yeah. That was good. Yeah, that was cool. Well, you take another one now. No! Fitte! Faen! It can't be forward. It can't be afraid, man. Repeter hva jeg skulle gjøre igjen. Skal jeg la han få den, ta den først, og så dra? Du bare stripper til du kjenner det gjør mothugg. Da drar du på noe jævlig... Da stripper jeg liksom enda hardere. Ja, dra stangen bakover og strippe et par ganger skikkelig hardt. Men det smaker som jeg gjør. Nå er vi nemlig fryktelig langt opp i Belize River. Nesten på grensen til Guatemala, tror jeg. Vi har i hvert fall kjørt veldig langt. Sett krokodille og diverse. Og nå endelig tarpen. Skal jeg bare kaste? Ja. Bra. Nydelig. Bra kast. Well, after Try when to you change sit one, my yeah. Then you cast weight. You put on a little smaller fly. Sometimes you see this one, then you go back to this one. So, off with the tarpon toad and on with... What's the name of the fly? Huh? What's the name of the fly? The chartreuse. Chartreuse. That's a good And the call. closer. Yeah, chartreuse closer. One more time and then we go back. Yep. Fly is coming up, you know. Ikke stanga imellom. Ikke stanga imellom. Du må krabbe ut. Ja, men nå skal jeg faen med ha den. Ja, men du brekker stanga. Ja, men... Nå får du den på... Nå skal du ha den inn, altså. This was a 100-pound test shock tippet. And you cut it right And a off. tarpon about a 20-pound, cut it right off. Then so we tie on a new So I tarpon put on a toad. new tarpon toad with John's special simple knot. Yeah, Just want to go bring in the boat. very big. Der kommer han. Åh. Bra, kast en til. Og tredje gang. Åh, der har den. Åh. Kom igjen, nytt kast. Jeg ville ha den 4 ganger. Der har vi den. Kom igjen nå, Elisabeth. Det var bra. Skal hente den ikke her. Åh. Stripp. Nå har du en. Der. Bra. Cool. Ikke gå ned. Nei, nei. Grip it. Hard it. Hard. Ja, dra på. Sånn ja. Bra. Og så går du opp at der, og så prøver du å få på snella da. Bra, Elisabeth. Nå er den. Nei, du må ha på snella. Bare la den rase ut nå. Da. Nå er det du som bestemmer. Jeg holder det litt nå. Nå er du in the game. Take it up. Bring him up. Don't go away. To the tarpon. Oh, that's a nice fish. Ikke hold lina, altså. Jeg ser den i hvert fall hardt nok. Oh, finally. Gratulerer, Elisabeth. Gratulerer, Elisabeth. Tusen takk. Å, det var fint. Skikkelig flott, og lemper den litt i vannet. Bra. How big do you think it is? 20 pounds. 20 pounds, 10 kilos. That's a good, it's a nice fish. Bra, Elisabeth. You can the tricks. You know the tricks. Etter mye og god jobbing fikk Elisabeth endelig sin 10 kilos tarpen. Fantastisk. Nå
Nå var det André sin tur igjen. Så høyt oppe i elva viste det seg å være flere fisker i den størrelsen. Nå, der var det. Bra! Tarpen, som antagelig aldri hadde sett ei kunstig flue i hele sitt liv. Han datt da. Her har vi en ny tarpen på, altså. Der er en tarpen. Fine fisker, altså. John har da guidet i 35 år etter tarpen. Han er ganske dreven, for å si det sånn. Veldig ålreit fyr. Nå spurte han pent om han kunne få lov å prøve å ta en. Og det sa jeg selvsagt ja til. Bra. Good cast. Venter han til flua synker litt. Og så... Der! You got him, John! Yeah! Nice! Got you now, baby. Filmer dem bare begge to. You're the guide now. Yeah. This is John's fish. You want to Yeah. hold it? Yeah, hold it yourself. He's ashamed. He get mad. The Tarpon King. Yeah. Nei. That's great. He gets jealous. Nice fish. Yeah. We're on. Etter ekspedisjonen oppover langs elva satt vi igjen med mange inntrykk. Men fiskemessig er det helt fantastisk å få oppleve kilometervis av elv hvor tarpen aldri har sett ei kunstig flue før nå. Hallo! Her er Belize River Lodge også. Og der har vi Bonita! Oi! Å, saker. You got my lunch. Bonita sin. Ja. Kan jeg få være? Jeg liker ikke at det er så varmt. You repeat it exactly the same way? I would like that. Dream about this. It was good, so I would like that. Cheers, Robert. We're going to be drunk. Back in 1987, Marguerite and I bought it, and we named it Belize River Lodge. So that's now now known as you call it, the legendary Belize River Lodge. Is it the oldest lodge here in Belize? It was the first lodge set up to bring tourists in to stay at the lodge and fish from the lodge, with guides hired by the lodge to take them out. Ja. Så var det en ny morgen på Belize River Lodge. Han liker ville hodet sitt. Det var varmt for henne i dag, og fryktelig varmt er det. Så fin da. Bonita. Hun hadde dessverre slåss med brødlape, så hun døde nesten og har fortsatt sår i huet og ene øret henger og alt mulig. Men i dag skal vi ut på Long Cay Outpost. Det blir veldig spennende. It's an animal that we call iguana. Yeah, we saw them yesterday. Dolphins. Her skal jeg og Elisabeth bo i 3 dager først på Long Cay Outpost før vi skal tilbake til River Lodge.
Yeah, I'm ready. Yeah. Just waiting for Elizabeth. So I'm making sure that everything is ready. Yeah, that's fine. Vi hadde bestemt oss for å se etter de virkelig store fiskene denne ettermiddagen. Rundt Long Cay Outpost er det noen store tarpons som bor hele året, men de var visst ikke lette å lure. Stor, sky fisk, akkurat sånn jeg liker det. Yeah, man. Yeah, put the tarpon, man. Thank you. Thank you. Denne ettermiddagen så vi bare én stor tarpon, men vi kom aldri nærme nok. Det ble etter hvert mørkt, så vi dro inn til øya igjen. Looking for tarpon, but it seems like nobody's at home today. But we'll sit and wait a little bit. It's all about patience. About 6 o'clock. Would be a good time to be out here. Yeah. Sometimes we come out early, have breakfast, meet early fishing. About 2-3 hours, go back in. We must do that tomorrow. Yeah. Det er så snille at vi vasker stengen vår hver dag. Thank you. Fresh water. Yeah. Yeah. We put it like this after. Thank you. Det var firfisler overalt, så Elisabeth sendte meg ut på jakt før middagen. Ikke gå ut. Good evening. And tonight menu we have Italian shrimp. It's Italian shrimp right here with some broccoli. And we have spicy linguine. Delicious. Hope you enjoy it. And here we have zucchini with carrots. Vi hadde med oss 5 ansatte fra Belize River Lodge disse dagene, som lagde mat, serverte og tok seg av huset. De gjorde alt for at Elisabeth og jeg skulle ha det best mulig. Og det hadde vi virkelig. Det er noe med å få servert rikende fersk kaffe på stranda om morgenen når du står opp. I en stol de har satt ut for at du skal nyte soloppgangen helt alene. Så en varm dusj. Og mens man venter på at guiden skal bli klar til dagens fiske, så henter man en kokosnøtt til kjæresten sin. Fordi hun har lyst til det. Jeg synes man alltid skal huske på at en dag kommer vi til å fiske sammen for siste gang, og ingen av oss vet når den siste dagen er. Så la hver dag bli fin, og gjør så mange dager du kan gode. Vi dro ut igjen. I dag skulle vi egentlig bare speide etter stor tarpen og se oss litt omkring. Ingen av oss var stresset. Skal man jakte stor fisk, så er det sjelden en god idé å være stresset. Enten det gjelder stor ørret hjemme i Norge, eller stor tarpen i Belize. Pass på stanga, Elisabeth. I'm afraid. Dagen gikk, og vi fikk tiden til å gå med og fiske litt etter bonefish og snook. Men vi hadde hele tiden de store tarponene i tankene. Elisabeth og jeg har det fantastisk sammen på fisketurer. Vi unner hverandre alt i verden, og samtidig jobber vi som et godt team når det er fiske. Akkurat nå var det tid for å nyte den magiske soloppgangen i lag.
De fantastiske folka vi hadde med oss til Long Bay Outpost, startet dagen med å lage en god frokost før vi skulle ut på havet igjen. Da er vi klare for en ny dag på Long Bay Outpost. Det er dag 3. En ganske intenst i går, og håper det blir her da. Nå skal vi hooke opp Elisabeth på her. Vi er klar på det. What's your plan? My plan today is to get a tarpon on the line, man. Yeah, You need a 100-pound tarpon. yeah we do. Yeah, we really do. We need some tarpon today. Okay, thank you. Tarpon er en fantastisk fisk, men de store er vanskelig å få inn i båten. De er så sterke og spreke at det finnes nesten ikke maken til dem i alle verdens hav. De fleste som begynner med tropisk saltvannsfiske, begynner med bonefish, for den er lettest å få. I den andre enden av skalaen er tarpon. De store er vanskelig å få til å ta flua, og enda vanskeligere å få til å sitte lenge nok på til at du får dem inn i båten. Bra. Ja, sikkert. Bra, Elisabeth! Kom igjen! Dra! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ok, en gang til. Kast mer sideveis hit over klokka 9. Og så langt du klarer, og så lar du den synke i 5 sekunder. Der, ja. Bra. Nydelig. Bra kast, Elisabeth. Åh! Kom igjen! Kom igjen! Dra inn! No, don't put the rod. One more time. Kast, kast. She's frightened, man. She's afraid. Smella er veldig hard. Altså. Ja, må være det, skjønner du. Ok. Jeg har stilt inn bremsen som er Zip it! typ beinhard. Her har vi altså, som en John sa, ved et sånn høl. I ellers ganske grunt vann så er det sånn høl, og der hender det av og til at det står noe tarpon. Skal vi ta 5? Oi! Ja, det var en sånn som hoppet på. Det er bra at det er... Å, der kommer den! Kom igjen! Fy fader. Der kommer den nå! Faen! Faen, altså. Jeg er så jævlig irritert. Det er veldig morsomt å se at Elisabeth, som ellers er så harmonisk og glad i hverdagen, mister besinnelsen helt når det gjelder tarpon. Det har selvsagt krevd voldsomt med energi for å komme helt hit. Og så er alt perfekt med flue og kast, men så er det de små marginene da. Tarpon er den ultimate fluefiskutfordringen for folk rundt i hele verden. Det er så vanskelig at man sier at har du hatt den på kroken et par minutter, så regnes det som at du har tatt en tarpon. Mitt mål var å få den helt inn i båten. Så nå har vi sett tarpon her. Igjen første kastet nå. Den her tar du nå. Skikkelig Filmer. Dette
I'm glad you put on a 100-pound shark tippet. Skal du ta den opp, da? Fish on, man! Snakk sammen. Fish on! Det er kritisk det her, altså. Nå er jeg bare på toppen. Fersk flue, fersk sjokktippe, første kastet. Bang! The pressure on him. Jeg tror jeg på at du får det. Bring it down. Yeah, I've been looking for you from yesterday, Tarpon. Right spot, right place, right time. He's afraid of me. Oh, Yeah, reeling. Yeah, you gotta reel out. Jeg hjelper Oh, deg. the glory is here. Ok, Katin. Okay. Men du må holde den, André. Ja, Ja. let's release on it. We have to have a peek. Er du klar? Ja. Filmer da. Oh, nice. Her, og akkurat nå, følte jeg at alle mine år med fluefiskeerfaring kom til nytte. En stor tarpon i båten. We have to have a peek. Release it. Oh, hold on. Just say it was this is cool. Bam. Yeah, that's the reason why they call me the Tarpon King. Tarpon is my favorite fish to fish for. Yeah. You gotta put in the time, patient, and know their behavior. You gotta study them, tide, and all that. Okay. Yeah, that was a good hook set. No trout setting. Thank you. Fluefiske har tatt Elisabeth og meg til mange uvanlige steder som vi trolig ellers aldri ville ha reist til. Her har vi møtt fantastiske og interessante mennesker, blitt bedt inn på mat vi aldri har spist før, og sett noen små steder som er som paradis på jord. Men like så viktig er det at man finner seg selv. Det handler om å få et overblikk i livet, vurdere alt, og så finne det man elsker mest. Da er du ganske nære ved å finne deg selv, og kanskje lykken. Men jeg har lært en ting. Lykke finner du ikke ved å se mot horisonten, men ved å snu deg rundt for å se hvem du har valgt å sitte sammen med.